Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video her. I tradisjonens navn så må vi legge ut en trailer-reaction, fordi deres meninger, nei, vent litt, mine meninger, jeg husker ikke hvordan jeg gjør dette, mine meninger om spill er så viktig, så selvfølgelig så skal vi reagere på den nye pakken som har kommet. La oss ikke snakke om... ...100,000 dislikes, folkens. Og da føler jeg at jeg har liksom fått sagt mitt, og så skal vi fortsette til det som muligens gir meg litt mer positive vibes. Og snøparadis? Det er spennende. En utvidelsespakke? Men, ok, la oss teste ut dette. Er det ny? Okay, la oss bare se den fort. Hallo! Dette kan vi like! Sims, jeg tilgir dere, ok? Altså sånn, alle gjør feil, og jeg tilgir dere for that incident. Så det første vi ser her er noen som står på snowboard, og det er veldig gøy. Og så har man akebrett. Og det her er noe som aldri har blitt vist i Sims før, jeg tror man... har kunnet stått på snowboard, men det har bare kun vært en sånn, et objekt på en måte, og ikke en ut i verden greia. Så jeg er veldig, veldig motivert. Og se på skiheisene! Altså, dette her er jo veldig... Mitt første inntrykk er jo at dette var en sånn nordisk, skandinavisk, kommer deg opp i fjellet pakke. Men når de har en asiatisk vri på det, det her er noe... Altså, dette her har vært så trengt, liksom flere kulturer, i Sims, og jeg synes jo bare dette her er så sykt nydelig. Altså, asiatisk kultur er jo helt fantastisk. Og det er veldig, veldig, veldig kult. Altså, sånn, jeg liker at de ikke bare har basert pakken rundt snø, at det faktisk er andre aktiviteter også, sånn at det blir noe som... Åh, og vet du hva? Jeg elsker klesstilen her! Altså, det han har på seg her, det var så fint! Og liksom litt sånn anime, og... jeg synes dette var skikkelig, skikkelig gøy faktisk, og dette her er noe jeg virkelig føler at jeg kan kose meg med. Altså, jeg har... sier alltid ja til flere fritidsaktiviteter og hobbyer i Sims. Og klatring! Hallo! Nå kan simmen min bli det som jeg aldri blir i virkeligheten, og det er en klatrer! Nå venter, altså nå mangler jeg bare at liksom... jeg kan bli en skater i Sims. Det hadde vært så nice. Og du kan fryse og overnatte på fjellet. Og det ser ut som det er skikkelig, skikkelig kult. Og det er nye, sikkert objekter i huset som er veldig kule. Og vet du hva? Jeg synes at dette her ser ekstremt bra ut. Var det noen bambustrær der? Og nye insekter? Hva er dette? Er dette en sosiale medieplattform som jeg... Ikke kom her og fortell meg at de... Nei!
Kontekst. I Sims 2 og i Sims 3 så har du hatt en funksjon hvor du kan ta bilder og skrive under. Funksjonen den har i The Sims 4, den fungerer ikke i det hele tatt, den er ikke funksjonell i det hele tatt. Og jeg har brukt det der galleriet, det der familiealbumet i Sims 3, til å skrive tekster om simmene mine i sitt liv. Fordi dere vet jo at jeg er veldig glad i å skape personlighet og karakterer rundt hver av simmene mine og virkelig liksom gå inn i historien. Og en del av liksom tingene jeg har likt å gjøre på Sims er for eksempel å lage en Facebook-profil, en Instagram-profil og liksom lage sosiale medier rundt en sim. Og det har jeg gjort med familiealbum og det albumet som var i Sims 2, hvor du kan skrive tekst under. Så jeg bare skrev at liksom, å, nå har jeg lagt ut dette bildet, bla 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 bla. Eller bare sånn life update, eller en blogg, altså sånn, jeg har virkelig, virkelig lekt meg med den funksjonen at du tar et bilde og kan skrive en tekst under, og jeg har savnet det så sykt mye. Og her ser det ut som det er en sånn slags Instagram-funksjon, og jeg håper at man kan skrive ting under, da hadde jeg blitt så glad, men så er det så sykt typisk at man ikke kan skrive det. Og så kan man like og kommentere, altså kan man legge ut og kanskje interakte med andre simmer sine bilder? Er dette her corporate med CC? Er det en, liksom en online funksjon? Eller er det liksom jeg som bare tar og går litt for langt inn, og at det kun var noe som var for traileren sin del og egentlig ikke med i spillet det hele tatt? Altså det kan være jeg bare superskuffet nå, men hvis det er sånn, så blir jeg så glad. Og se på alle disse nye objektene, og herregud, alle møblene, altså sykt kult! Wow! Nå skal vi begynne å spille Sims igjen! Jeg gleder meg så, så mye, og jeg ble skikkelig, skikkelig positivt overraskende. Snowy Escape, come at me. Gi meg sosiale medier på Sims, please, som er funksjonelle. Det hadde gjort meg så, så glad, og jeg er sykt spent på å høre deres tanker om dette spillet. Er dere like glade som meg? Er dere skuffet? Og gjerne, hvis dere vil, gjerne skriv hva dere syns om pakken som vi ikke snakker om. Og så kan vi kanskje være enige eller uenige, hvis dere har den pakken. Jeg skulle til å si at jeg ikke dømmer deg, men jo, det dømmer jeg. Gjerne fortell dine tanker om de nyeste spillene, og Snowy Escape. Og hvis dere har noen forslag til hvordan jeg kan inkludere dette spillet i en av seriene mine, let me know. Jeg er åpen for forslag, så la oss starte en samtale i chatten i kommentarfeltet, og så gleder jeg meg så mye til å høre hva dere har å si. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Ikke glem å abonner og like denne videoen hvis dere vil ha mer trailer-reaksjon og mer Sims-content og gaming-content. Så snakkes vi forhåpentligvis i neste video. Ha det!